Ja. Nei. Nei, nå. Vent litt. Kast noe i den blå bøtten. Kast noe i den blå bøtta. Du må være på denne siden av tauet under hele oppgaven. Raskeste vinner. Den blå bøtten. Den blå bøtten. Oppgaven er altså å kaste noe i en bøtte som står på andre siden av hekken så raskt som overhodet mulig. Og ja, jeg hører spørsmålet ditt, Atle. De kan kaste hva de vil. Ja. La oss se på Magnus, Jon og Mia. La oss. Jeg er ganske god på å kaste. Ja, det er den. OK, jeg kommer tilbake. Her er det viktig med presisjon. Der. Det var jo i bøtta, den. Var. Må bli liggende oppi bøtta. Den. Man burde sikkert kasta noe annet. Jeg klarer ikke tenke så fort. Det er vanskelig når alt har forskjellig vekt. Den. Å! Det er tredje. Spretter ut igjen, vet du. Da tar vi lunsjen din. Yes, stopp tida. Det var to druer. Ja, ergerlig. Det går vel an å bare ta dette tauet her litt nærmere. Sånn. Nei, det er fem oppe, jo. Det er fem oppe, men de spretter ut. Ah. Der. Stopp tida. Ja! Yes. Med sprett. Ikke dårlig. Det var altså så imponerende. Men jeg vil gjerne at du utdyper hva slags teknikk du valgte å bruke, og hvordan prosessen frem til kastet egentlig var. Prosessen frem til kastet var å finne... Det var en trillebår med masse ubrukelige ting. Så tok jeg egentlig bare den som lå øverst. Det var en planke. Ja. Og så slang jeg bare... dette var helt 100% tilfeldig, Atle. Ja, så det var... det var nøyaktig det vi så. Det ja, det var nøyaktig det dere så. Ja. Men det er jo flere igjen. Vil du se siste med en gang, eller vil du ha tidene deres? Jeg vil ha tidene først. Ja, greit. Ja. Kan ta det fort. Magnus, 5.24. 5 minutter 24 sekunder. Tok tid, ja. Det er ikke dårlig. Jon. Slår Maria 3.41. Unnskyld! Ja. Mia, 8 minutter og 10 sekunder. Du holdt på å koste deg. Og da kan vi jo ta en titt på sistemann. Sistemann må vi ta en titt på. Ja, Kalle. Ja, ja, der er den blå bøtta. OK? Jævla dekorstein. Men du må flytte det litt mer, Ali. Nå kommer det. Sånn. Der er de. Stopp klokken. Stopp tida. Hvis ikke noen har klart det før meg, så blir jeg skuffet. To åtte sekunder, Jon. Og han brukte vel i prinsippet samme utstyret som deg? Ja, bare på en litt mindre elegant måte, tør jeg påstå, da. Men en smartere måte, da. Ja. Ja, det ble jo en seier. Ja, det gjorde jo det. Så det er klart, det var jo smartere. Det er ingen tvil om det.